denne versjonen som før kan man sveipe til høyre hvis man finner en rekkebusk, eller sveipe til venstre hvis man ser et troll. Hei og velkommen til en ny video her på YouTube. Som du har sett så skal vi se nærmere på tinne gull, altså gullversjonen. Denne måneden så har jeg betalt for mer sveiping, men er det bare flere høyresveiper man får. I denne versjonen som før kan man sveipe til høyre hvis man finner en rekkebusk, eller sveipe til venstre hvis man ser et troll. Men hva mer har jeg betalt for? Med denne gullversjonen så får jeg et ubegrenset antall høyresveip. Og jeg blir topprofil i området mitt i 30 minutter. Jeg får også et pass som gjør at jeg kan reise rundt om i verden. Jeg får også 5 ekstra superlikes, og jeg kan omgjøre den siste sveipen min. Men er egentlig tinne gull verdt pengene? Jeg synes ikke det. Den helt vanlige versjonen er mer enn nok til å drive og sveipe rundt. Hvis du likte denne videoen, så gi den en tommel opp og følg meg gjerne. Ta vare på deg selv, og vi ses igjen.